Hei, Jonas, velkommen. Jo, takk. Vi skal ha et intervju her med Jonas Berglund, som har tenkt å gå på rulleskøyter. Ganske heftig prosjekt du har, for du skal gå fra rulleskøyter, eller gå ikke fra rulleskøyter, på rulleskøyter. Fra Jessheim til Runde, ja. For å belyse blant annet plastproblematikk. Ja. Hvordan var det du kom på dette her egentlig? Nei, altså det var egentlig satt egentlig bare et litt sprøtt mål for meg selv, og det var jo eller utfordre meg selv. Så tanken var å gå da fra Jessheim til Runde på skøyter, for det på en måte en aktivitet jeg driver med for tiden, og har gjort det en stund. Og så er det ikke bare for min egen del, men det er selvfølgelig for å belyse et problem, og det er spesielt plast- og søppelproblemer langs kysten, men vi skal jo ha fokus på det hele veien, så det handler jo om søppel og plast i norsk natur. Ja, ikke sant? Ja, så, og vi skal jo gå på skøyter langs veien til Runde, og da skal vi belyse det problemet hele veien. Gå på rulleskøyter fra hele veien, det blir jo ganske heftig, tenker jeg. Det er jo... Hvor lange strekninger har du tenkt å ta av gangen egentlig? Altså, vi skal dele opp dagen i cirka 9 mil, men noen etapper blir lengre og noen blir kanskje kortere. Det har jo litt med geografien å gjøre, at noen steder er det mye oppover, og andre steder er det ikke så mye oppover. Nei. Altså, 9 mil, det er jo, det synes jeg er kjempelangt. Det... Ja, nå skal jeg ikke gå 9 mil i ett strekk per dag. Nei. Men den skal deles opp i 3 etapper, da. Enten det blir 9, 10 eller 15 mil, så skal de deles opp i 3 etapper, så jeg får noen som naturlig pauser underveis. Mm. Og så er det, skal vi også ha noen andre stopp underveis, som blir Lillehammer, Otta, Stryn og Ulsteinvik. Ok. Ja. Vet du, jeg ser at det kommer noen folk på her. Jeg vil bare si at hei, vi ser dere. Vi er... Per Olav er på, vet jeg, og det kommer sikkert flere andre som ser på også. Hvis dere har spørsmål, så bare skriv det i det chattefeltet på YouTube, så skal vi gå inn og svare på det litt senere. Men akkurat nå så tenkte jeg, skal vi ta oss og vise den filmen, den lille teaseren du har, eller? Det kan du godt gjøre. Ja, nå skal jeg prøve å dele skjermen med dere her, og så kjører vi den i gang på YouTube, hvis jeg bare finner den riktige der. Skal vi se, skal vi bare få bort disse overleggene her også. Da kjører, skal vi se, det var ikke den, jeg har litt flere, ikke den heller. Beklager at det er litt mye styr her, men vi må bare gjøre oss litt kjent med dette selv også. Men her kjører vi løs, sånn blir prosjektet. Sånn, ja. Der skal vi se. Nå må jeg få opp den der greia, så tilbake igjen på oss. Det var ikke verst. Nei, nei. En liten illustrasjon på hva jeg skal gjøre, ja, og litt beskrivelse av det. Ja, men kan ikke du fortelle litt om de stoppene du skal ta underveis? Altså, første etappe, hvor går den fra? Første etappe går jo fra, forhåpentligvis, Jessheim til Lillehammer. Mm-hmm. Og så er det jo, neste etappe blir rett og slett fra Lillehammer til Otta. Ja. Og så er den strekningen mellom Otta og Stryn, den kan nok hende vi må dele opp i 2 etapper, så vi vet ikke helt nøyaktig datoene der enda. Men, nei. Og dator for stoppestedene vil også bli belyst da, eller lagt ut da. Ok, ja. Men når begynner du? Det er jo litt ja, viktig å få på seg. Det er 5. eller 6. til 12. august. Ja. Ja, 5. eller 6. til 12. august. Ja. Ja. Så du er ikke helt klar om du skal starte 5. eller 6. Men for vi tenkte, det blir jo sikkert litt sånn korpsmusikk og litt sånn, oh, ja. Nå starter Jonas. Ja, det hadde vært fint. Og så vet de andre.
Ja, det var fint hvis det var noen som møtte opp markerte avgangen på en måte, eller jeg vet ikke om vi startet utenfor rådhuset eller ja, det har vi ikke helt planlagt enda. Nei, men det synes jeg, for dette her jo kjempe... Så de som ser på, eller har lyst til å dele dette her videre, sånn at Jonas kan få litt oppbacking, litt dytt under, det jo bare helt supert, ikke sant? Ja, ja, det så mange som kan, og spre budskapet kjempefint. Ja. Og være med og følge meg på veien også, om dere har lyst til det. Må du huske på å se inn i den? Ja, ja, det må jeg. Ja. Nei, der folk sitter. Ja. Hei, hei. Jeg har jo skal legge ut et intervju om veien, og, ja. Og der forklarer jeg litt at hvis man har lyst til å ta følge med meg på veien, på de stoppestedene vi skal ha, så er det veldig fint om noen gjør det gjerne på skøyter eller rulleski, eller har du ikke det, så kan du gjerne ta sykkelen og bare kaste seg på og ta følge. Kom og møte deg, ja, rett og slett. Ja, og slå en prat. Ja. Ja. Og gjerne noen som synes at dette her fint, at han faktisk han kan komme til å filme litt sånn plastsøppel som du finner underveis også, ikke sant? Ja da, altså vi skal jo filme og dokumentere underveis, så det skal jo legges ut på panoramastudio.no, på YouTube-kanal, Facebook. Vi får beskjed om at vi må skru opp lyden her. Det bedre nå? Vi kan ikke få skrudd opp lyden noe mer nå. Jeg tror vi bare må holde den. Vi bare litt nærmere her, så ja. Er det bedre lyd, tenker jeg. Er det bedre nå, Per Olav? Du får bare skrive en kommentar. Jeg ser faktisk kommentarer på skjermen her, så det bare å skrive. Ja. Da skal jeg håpe at det ikke blir for mye sånn fingerlyd fra mobilen, eller fra mikrofonen her nå. Nei. Men... Ja, vi ser jo på det målemetret her at når det begynner å... Ja, jeg tror det skal være ganske bra. Ja. Men, ja, du vil treffe folk underveis, var det du sa. Ja, ja. Så ønsker jeg jo også å, på de stoppestedene som jeg har annonsert, som Lillehammer, Otta, Stryn og Ulsteinvik, så har vi jo ønske om å kanskje få med en ordfører, en politiker... eller noen som engasjert i saken med natur og forsøpling. Ja. Gjerne bare ta et intervju langs veien. Ja. Ikke live, men som blir lagt ut av etter hvert. Mm. Ja. Du vet at hvis du holder denne her litt, rann, skal jeg ta oss og gå inn på kontrollpanelet og se om jeg kan få skrudd opp lyden enda litt mer. Men du kan bare fortsette å fortelle litt, for jeg må faktisk jeg må mekke litt her. Ja, det er greit. Ja. Så hvis du sier litt sånn... hvor du skal se det lyd inn. Nå prøver jeg å skru opp volymet litt her. Ja. Og da, nå tenker jeg at jeg vil bare ikke ha overstyrt lyd heller. Nei, men tanken med det intervjuet på veien da, er jo, som jeg sa, at det var fint om de personene, den politikeren eller ordføreren, hadde muligheten å gå på skøyter eller rulleski, eller bare sykle, sånn at vi gjør det underveis, altså i fart. Ja. Ja. Og så blir det jo, selvfølgelig snakk om miljøting, selvfølgelig. Ja, ikke sant? Mm. Men det viktigste er jo i hvert fall å være der. Ja. At de møter opp, absolutt. At de er der. Ja. Ja. Så, men du har jo tenkt å dokumentere dette med video, og det er derfor du kommer til oss. Fordi at du hadde lyst til å få dette her på, få det optimalisert på YouTube, og lære litt Facebook-markedsføring og sånne ting. Ja. Kan du fortelle litt om det? Ja, altså jeg har jobbet som fotograf i mange år. Jeg har ikke vært så veldig på videobiten. Jeg jobbet stort sett med foto. Så for liksom få litt hjelp til å sette opp YouTube-kanal og bruke sosiale medier sånn sett, da, så spurte jeg Katrine om hun hadde mulighet til å hjelpe meg litt med det da. Og det har jeg. Ja. Ja. Fordi at det er jo en sånn viktig tur som det, er det jo selvfølgelig litt ordentlig å få dokumentert underveis. Ja. Og noen ganger så skal du bruke mobiltelefon, ja. Og noen ganger skal du bruke... du har jo et kamerateam med deg også. Det har jeg, ja. Og så skal jeg jo selvfølgelig ta bilder selv også underveis. Ja. Ting jeg er glad i å drive med, og det er gjerne landskapsbilder. Og i de landskapsbildene også så er poenget å samme, bruke en del av den søpla vi får tak i underveis, plassere det i bildene, sånn at flotte naturbilder, landskapsbilder, har litt av det stygge i seg. Akkurat. Ja. Ja, men er det mye søppel, eller er det... Det er mye søppel. Den norske natur er jo liksom så fin, er den ikke det da? Jo, den er jo det, men hvis du
følger norske veier og ser i langs veiene, så det mye søppel, og det jo mye søppel i naturen generelt også. Ja. Folk som kaster, ikke har noe særlig respekt for naturen vår egentlig. Ja, ja. Men på runde spesielt, ja. Skal vi se om jeg får opp det bildet, hvis du holder den igjen. Ja. Så, ja, så jeg har jo fått låne noen bilder fra Bellona. Nå skal jeg bare rett og slett gå og se om jeg finner Bellona sine nettsider, skal vi se. Plast. Jeg må bare... Men hvis du også vil se litt mer om spesielt runde da, og det som skjer med fuglene der, spesielt sulene som bygger rede av plast, så ligger en del ute på TV2 og NRK om den problematikken, da, noen dokumentarer og noen nyhetssendinger som har vært om det temaet. Ikke sant? Men hvis du ser her, så det jo det plastproblemet. Sånn ser det rett og slett ut. Jeg skulle ikke klikke det. Sorry. Det beklager litt knoting her. Men nei da, ikke nå heller. Jeg skulle ha det bildet stort. Ja. Men som dere ser her nå, så er det rett og slett, sånn ser det ut i fugleredene. Ja, og det er jo sånn redene ser ut, men problemet er også at når de samler denne plasten, så får jo de i seg det her også. De dør jo av det, og de henger seg fast i eget rede også. Så det er liksom, ja, det ser ikke så bra ut. Nei. Det er ikke bra for naturen i hvert fall. Nei. Og du sier at det, selv om man rydder hver dag, så kommer det like mye søppel. Det kommer liksom inn fall, like mye hver dag nesten. I hvert fall når været står på og bølgene kommer inn, så klart det kommer jo søppel. Ja, det er fra sjøen mye av det kommer. Ja. Men det som kommer fra sjøen, det er noe av det blir jo også kastet på land, og så kanskje det blåser ut i sjøen, men en del kommer fra... Er det fra fiskeindustrien selv, eller? Ja, det er det også, men det er jo... Jeg vet ikke alle årsakene hvor alt kommer fra. Nei. Men ja, jeg tror nok fiskeindustrien også har en del skyld i det. Ja. Ja, du ser jo det på de bildene, at det er mye garnrester og diverse. Mm, ja. Akkurat. Ja. Nei, men... Jeg kan også nevne... Jeg kan gå inn på Facebook og følge noen som heter In the Same Boat, som er... seilbåter som reiser rundt langs norskekysten, ja. Og samler inn plast. Så oppfordrer folk til å følge de. Vet du hva, jeg får ikke gjort det nå. Det blir så mye skriving, og jeg vil helst... Vi legger ut senere. Jeg kan legge de linken til denne livesendingen her. In the same boat, i hvert fall, det er det som er... Ja. Det er det du henviser til, da. Ja. De reiser rundt, rett og slett, med båt og rydder strender for plast og søppel. Mm. Ja. Og du reiser på rulleskøyter og rydder søppel. Ja, jeg tenkte jeg skulle gå igjennom noe av den flotteste norske naturen vi har, og se... Du får jo mer øye på ting når du går sakte enn når du kjører en bil. Når du går på skøyter, så vil jeg jo se ting mye tydeligere. Ja, ikke egentlig. Sant? Ja. Ja. Men ja, altså jeg tenker at vi har jo fått vist det fram ganske mye nå. Ja. Og 5.-6. august, da starter det. Ja. Er det Lillehammer som er første etappen? Ja, det blir vel første etappen. Ja. Så nære Lillehammer jeg kommer. Ja. Hvis været tillater det, da kan det at jeg må stoppe før. Men ja, jeg krysser fingrene, håper det blir bra vær hele veien. Ja. Men jeg går uansett om det er møkkavær eller ei. Ja. Ja. Men hvis du skal planlegge at det er ikke mulig å legge ut linker her, sier Per Olav. Nei, det er ikke mulig å legge ut linker der nå, men jeg legger det i... beskrivelsesfeltet på videoen etterpå. Ja. Så bare gjør det sånn. Det er ikke sånn som Facebook, det er litt annerledes. Så, men ja, det er kanskje lurt at du legger opp en sånn litt sånn tidsskjema sånn at folk vet cirka når de skal møte deg. Ja, da, jeg skal legge opp det. Og, ja. Det skal jeg, men jeg er ikke helt ferdig med det enda. Nei. Men det blir naturlig stopp blir Lillehammer, Otta, Stryn,
og så videre, men det kan hende at det blir noen stopp underveis. Det er jo en tøff tur. Ja. Og jeg har jo testet ut litt lengre turer også. Jeg hadde en liten tur fra Jessheim til Raufoss. Jeg skulle egentlig gå til Gjøvik, og så bomma jeg litt på veien, så jeg havna på Raufoss. Men uansett, det ble bare litt lengre tur. Ja. Så det var en tur på 9 mil, på cirka 7 timer med noen pauser. Men du er noe sprek da, som klarer å gå såpass. Ja, ja da, men, men jeg har liksom ikke egentlig begynt før i år å trene hardt for det her. Så, ja. Nei. Men det blir jo litt av en tur, ja. Så det blir kjempebra. Ja. Men jeg tror egentlig vi avrunder etter hvert nå, ja. Og så er det sånn, for videomarkedsskolens del, så har vi også vært så heldige at vi får lov å låne dette studioet her litt fremover. Ja. Så fra Jonas, så vi er kjempetakknemlige for det. Ja. Og så i morgen så skal jeg rett og slett ha en livesending om dette her med YouTube, og hvordan bedrifter bruker, altså hvor man bedrifter kan ta i bruk YouTube for synlighet, og sånn som denne livesendingen her, den kunne vi ha rett og slett bare delt på LinkedIn for eksempel, så hadde den livesendingen også gått live på LinkedIn. Jeg turte ikke det helt i dag, fordi at jeg hadde litt tekniske problemer i går, og så tenkte jeg at da venter jeg og ser hvordan det går i dag først. Men jeg kommer til å dele denne posten her også på LinkedIn. Og i morgen så prøver vi på nytt. Og så skal vi ha livesending om YouTube for bedrifter. Og den prøver jeg å legge rett ut på LinkedIn. Sånn at man får sett. Det er utrolig mange muligheter her. Du kan bygge det inn i blogg og kan bygge det inn på nettsider, disse livesendingene. Så det er gull verdt altså. Da ses vi i morgen, og så sier jeg takk til deg at du stilte opp, og ja, veldig morsomt å høre om turen din. Altså. Ja, takk til deg som vil hjelpe til også, så hyggelig. Ikke sant? Ja. Ja, men da sier vi ha det bra, eller skal vi... En ting som vi alltid glemmer. Nei, vi har jo fått pyse, sier Per Olav. Per Olav, du er den eneste som kommenterer her foreløpig, så det er ikke noen andre kommentarer å gå inn og se på. Så, hva sier du? Sjanser. Jeg tar sjanser, ja. Ja, han synes at jeg burde ta litt mer sjanser, men det er litt dumt hvis de livesendingene stadig vekk, hvis det henger hver gang, da synes jeg ikke er så veldig morsomt. Jeg tror jeg de fleste skjønner, faktisk. Men i morgen så bygger jeg det inn på LinkedIn, og da får man også med seg hele business-nettverket som ser på det der. Men da skal jeg endelig si ha det, og så ses vi. Og så dere som har sett på, vi snakker sikkert også. Ja. Ha det bra. Ha det.